Fortsatte med betinget sannsynlighet. Det på side 103 i kompendiet. Det jeg skal gjøre i dag, de første 5 minutter, skal jeg bare gå gjennom veldig kort det kapitlet her, slik at vi får en liten oversikt. Og rett og slett skille mellom når vi har situasjon, en tellesituasjon, og når vi har en sannsynlighetssituasjon. For når vi har en tellesituasjon, da det antall mulige, eller antall gunstige delt på antall mulige, altså det ene delt på det andre. Når vi har en sannsynlighetssituasjon, så det bare plussing av sannsynligheter, eller bruke vanlige sannsynlighetssetninger som vi har lært om. Og øving 2, som vi skal fortsette med på slutten av de to siste timene i dag, der har vi både tellesituasjon, altså kombinatorikk, og vi har sannsynlighetssituasjon, der vi bruker setninger, for eksempel addisjonssetninger eller multiplikasjonssetninger. La oss se litt på det, og slå opp alle sammen på side 104 i kompendiet. Og hvis vi slår opp på side 104 i kompendiet, så har vi et eksempel om bankkunder. Og det eksempelet om bankkunder ser sånn ut. Og da bare spør jeg spørsmålet, det her en tellesituasjon, eller det en sannsynlighetssituasjon? Ja, det en tellesituasjon, ja. Kan dere begrunne hvorfor det her en tellesituasjon? Det riktig, men jeg tror ikke noen hørte det. Det et antall, ser vi her. Og en sannsynlighet, den har derimot alltid verdier mindre enn eller lik 1. Men her et antall. Du sier bare hvor mange kunder vi har av det ene, og hvor mange kunder vi har av det andre. Og da, hvis vi slår opp på side 104 da, side 104, så skal jeg ha 2 metoder. Tellesituasjon og sannsynlighetssituasjon. Og da spør jeg dere, hva sammenhengen mellom sannsynlighet og telling? For at det her ikke hva sannsynligheter, men hvordan kommer vi derifra til sannsynligheter? Det riktig. Det det vi skrev faktisk her. Og skal, dere kan bare være fortsatt på 104, og så skal vi gå og finne den ligningen som vi tenker på. Det der sammenhengen mellom telling og sannsynlighet. Så har vi en tellesituasjon, som for eksempel på side 104. Da har vi et antall, ser vi. Da ser vi at vi har et antall, og kommer derifra og hit. Det formelen for å konvertere et antall til sannsynlighet. Hvis vi går på side 109 derimot, så hadde vi et ganske likt eksempel, men med en fundamental forskjell. Og hva den fundamentale forskjellen på det forrige eksempelet og dette eksempelet? Det helt riktig. Dette en sannsynlighetssituasjon.
For her ser vi den tabellen vi har for oppgitt, for eksempel basert på historikk, eller for eksempel basert på erfaring. Da ser vi at der har vi oppgitt sannsynligheter allerede i utgangspunktet. Og når vi har sannsynligheter allerede i utgangspunktet, eller når vi har sannsynligheter, da kan vi bruke alle de setningene vi har lært om. Og det er så mange at vi skal skrive et oversiktskart på slutten av kapittel 4, men det jeg mener med setninger kan typisk være addisjonssetning, multiplikasjonssetning, kan være total sannsynlighet, trilling, E, hva mer har vi? Oppsplitting av omega, jeg vet ikke om vi har kommet til det, men det kommer vi vel. Oppsplitting av omega, det kommer vi til snart. Men i alle fall, vi bruker alle disse læresetningene, komplementsetninger. A, B, C, D, E, F. Komplement. Er dere enige? Men denne tellesituasjonen kan også være litt sånn vanskelig i den forstand at sånn som her, så får jeg bare oppgitt antallet. Da er det oppgitt. Og for å komme fra antallet til sannsynlighet, så bruker vi den formelen. Men hvis vi nå kanskje er enda slemmere og enda eklere, sånn som i øving 2, der vi i øving 2 for eksempel bare har en sånn situasjon. Og hvordan situasjon er dette? Er det en eller er det to? Dette her. Hva tror dere? Her har vi en situasjon der vi har 75 fond totalt. Og av de 75 fondene så skal vi trekke 10 fond. Hvor er vi igjen her da? En eller to? En, ja. Det er faktisk riktig det. Men det som gjør det her litt vanskelig er at her må vi gjøre tellinga selv. Vi må ha punkt 1. Vi må finne antallet, mulige kombinasjoner, antall gunstige og antall mulige, og deretter bruke den formelen. Snakk litt høyere, du. Ja, vi bruker fakultet til å regne ut av det riktig, men kanskje enda mer presist. Vi bruker biominalkoeffisienten. Og det er helt riktig som du sier at biominalkoeffisienten består av en rekke kombinasjoner av fakultet. Det er helt riktig. Men vi ser at når vi har en sånn situasjon, da er det ikke bare at vi har en tellesituasjon, vi har også en urnemodell. Så inni den her, hvis jeg skal kalle den her 1A da, om kanskje vi burde kalle det 1A, så her kan vi ha en urnemodell. Skal vi se hvordan vi skal angripe det her. Jeg tror jeg vil skrive det sånn. Antall gunstige, det kan enten finnes ved hjelp av bare en tabell, sånn som det var i eksempelet i kompendiet. Og da et snilt eksempel. Men hvis det var litt slemmere, sånn som her, så må vi finne antallet selv kombinasjoner. Finnes ved, hvis du kaller det A og B, enten så er det tabell, og da med tabell så mener jeg da for eksempel det kan være oppgitt på den måten her, og da er det rett fram. Da er det bare å ta det ene delt på det andre, for her står jo antallet.
slik at antall gunstige og antall mulige det finner vi for eksempel bare ved tabell hvis det han som har laget oppgaver eller situasjonen veldig snill. Hvis dette situasjonen som øving 2, der vi sier at ja, vi skal gjøre trekking, da har vi en urnemodell. Og da må vi finne ut om vi situasjon 1, 2, 3 eller 4. Og dersom, og bare dersom, vi i 3, så det NS, altså biominalformen, bio-KF, dersom vi i situasjon 2, så husker jeg ikke selv hva det var, så det må vi finne ut sammen. La oss bare gjøre det. Dersom det situasjon 2, så har vi en annen formel for det. Nemlig N fakultet delt på N minus S fakultet. Situasjon 1 da, er nok til å huske den. Og hvis vi ikke husker den i hodet, så har vi en formelsamling. Og det bare N i ST. Nå har vi veldig skematisk oppsummert kapittel 3 og 4 sånn metodemessig og tilnærmelsesmessig. Og da ser vi om vi har den ene eller andre situasjonen, om dette bare er oppgitt. Eller bare dette oppgitt, så finner vi ut, vi her, eller vi her? Hvis det sannsynlighet, så må vi sikkert bare finne den rette setningen, tvillingssetningen, Bayeslov, komplementsetningen, total sannsynlighet, og så videre. Hvis vi her derimot, så vi i en tellesituasjon, og da situasjonen annerledes. Da kan vi for eksempel enten være veldig snill og gi oss det antallet rett opp og ned i en tabell, og for å komme derifra tabellen og til sannsynlighet, så bruker vi den formelen. Hvis vi har vært litt slemmere, som sagt, og bare har en annen situasjon, nemlig for eksempel det her oppgitt, jo, da trekning. Trekning av totalt 75 kulene der i boksen, og vi skal trekke 10 av dem. Og da må vi spørre spørsmålet, det med eller uten tilbakelegging? Har ordnet, eller har rekkefølgen noe med betydning eller ikke. Og avhengig av svaret på de spørsmålene, så vi i situasjon 1, 2, 3 eller 4. Og vi har en formel for hver av de fire. Ja, ikke den der da.
Men vi har en formel for situasjon 3, som er kanskje den mest vanlige. Binomialkoeffisienten, og den er det en egen knapp for på kalkisen. Eller hvis det er situasjon 2, så er det bare noe fakultet, og det er også knapper for på kalkisen. Eller hvis det er situasjon 1, som for eksempel tippekupongen, så er det bare en eksponent. Er dere enige i den oversikten? Er det greit å få et sånt verdensbilde av og til? For det er veldig mye detaljer jeg er ikke enig i. Og detaljene husker vi ikke på hele tiden. Det er derfor vi har formelsamling. Men det jeg vil, det er at vi skal ha det verdensbildet her. For det er viktig at hvis vi har en situasjon som det her, med NOS, og så begynner vi med multiplikasjonssetninga, da skjønner vi at vi er på feil sted. Og det er sånne ting jeg vil at vi skal se når vi har en oppgave. Ja, det her er en sånn type oppgave, ja. Jo, men da er vi der, under modellen. Og det er den oversikten jeg synes det er viktig at vi må prøve å få. Hva var det vi gjorde sist gang? Er noen som husker det? Går på side 112. Hva var det vi gjorde sist gang? Sannsynlighetstrær. I hvilken sammenheng bruker sannsynlighetstrær da? Hvor er de her nede i bildet her? Hvis vi prøver da, sannsynlighetstrær, har du noe med dette å gjøre? Nei. Sannsynlighetstrær har ikke noe med dette å gjøre. Det her da? Ja. Det har noe med sannsynlighet å gjøre, og vi vil ha sagt på et ekstra punkt her. Jeg har ikke skrevet ned alle da, men skrevet også betinget sannsynlighet. A, B, C, D, E, F, G. Betinget sannsynlighet. Og det er også noen flere ting vi sannsynligvis har glemt å skrive her, men vi skal ta den oversikten senere. Så sannsynlighetstrær, det har noe med betinget sannsynlighet å gjøre. Skrev vi ikke opp det øverste på en side her siste gang. At på overskriften her, så skrev vi at sannsynlighetstrær har noe med betinget å gjøre. Skrev vi ikke opp det på side 112? Ja. Så hvis vi har noe med betinget sannsynlighet å gjøre, så kan vi enten bruke en setning, men det går også an å visualisere det ved hjelp av sannsynlighetstrær. Så da er vi i sannsynlighetssituasjon. Da har jeg lyst til å gå på side 114 og ta oppsplitting av sannsynlighet. Og det skrev vi her, selv om vi ikke har lært om det, men nå skal vi lære om det. Oppsplitting av utfallsrommet store omega, og det er på side 114. Så hvis vi slår opp der på side 114, så skal vi lære oss en ny setning. Og det er altså en ny setning her. Nå er vi i sannsynlighetssituasjon. Nå er vi her et sted i verdensbildet vårt. Ok, skal vi se hva det var. 4-3. 4-3. Oppsplitting av omega. Side 114. Det blir sikkert litt bedre når det her tørker. Så ser dere litt bedre. Oppsplitting av utfallsrom. Og vi skal bruke det samme eksempelet som i sted.
nemlig at vi har en del fond som vi skal investere i USA, og vi investerer i to kategorier. Det ene teknologi, og det andre ikke teknologi. Det de to grovkategoriene vi ser på. Og derfor så har vi definert oss noen begivenheter. Og det her veldig et avgjørende punkt. Å definere seg hensiktsmessige begivenheter. Så kaller jeg teknologi. Og så kaller jeg B1. Kaller jeg da, det de fondene som vi investerer da i Nasdaq. Og B2, det de vi investerer i Nyse. Når jeg nå tegner en sånn firkant som det her, så med firkanter så mener vi hele verden. Og når vi skriver en omega, så betyr det hele verden. Utfallsrommet, omega, store omega. En gresk bokstav. Og store omega, det betyr at vi bruker som regel store bokstaver på begivenheter generelt. Og dette her en stor gresk bokstav, og den lille greske bokstaven, den ser sånn ut. Dette omega. Lille omega. Men legg merke til en ting. Vi har en liten regel da, for å gjøre ting lettere for oss, at store bokstaver har noe med begivenheter å gjøre. Og store omega har noe med hele utfallsrommet i Venn-diagrammet å gjøre. Men det vi gjør, vi enten så investerer vi i Nasdaq eller Nyse, så det betyr at hele utfallsrommet som noenlunde 50-50, eller i hvert fall det bare to. For det bare to børser vi bruker, Nasdaq eller Nyse, og derfor så må hele utfallsrommet deles i to. Og hvis vi kaller da den her for B1, så blir det her da B2. Og B1 og B2, hva det? Hele utfallsrommet stor omega deles opp i B1 og B2, altså summen av de to. Men begivenheter plusses ikke. Sannsynligheter har vi pluss og gange mellom. Men begivenheter, eller mengder, der det bare smiley face eller sad face mellom dem. Så la oss bare kalle A for teknologi. Og det som ligger inne her, denne delen av Venn-diagrammet, hva vil dere tolke det som? Gitt at vi har disse. A og B1, ja. Det helt riktig. Så hvis du her, så hva betyr det litt mer i norsk versjon? At hvis du her, så ja, det riktig. Altså, hvis du her, så investerer du det så stor del som investeres i både teknologi og i Nasdaq. Altså i teknologiske Nasdaq-aksjer. Eller fond. Så hvis du her, da vi både i B1, for her det overlapp, ikke sant, mellom Arne og B1. Så hvis vi akkurat her, så har vi både Nasdaq og teknologi. Så her har vi altså teknologi og
B1. Teknologi og Nasdaq. Så ågen betyr overlapp. Det kan dere gjerne skrive. Overlapp. Overlapp. Hva er den grønne da? Hva er den grønne en overlapp mellom? A og B. A og B2, ja. For det grønne her er bare en overlapp mellom A og B2. Nemlig den grønne her er A og... Oi, sant. Og B2. Er dere enige i at den annen der, alle som har teknologi å gjøre, det er den ovale ellipsen her. Det er det samme som det røde pluss det grønne, og det er det samme som det røde eller det grønne. Det er ikke det røde og, for hva blir rødt og grønt? Og er det samme som og er det samme som overlapp, og overlapper de grønne og de røde, overlapper de? Nei, de overlapper akkurat ikke, for der den slutter, der begynner den andre. Så hvis vi hadde og her, så hadde det blitt en hva for noe? En tomme mengde, Ø. Men det er enten den røde eller den grønne. Så det betyr at den røde eller den grønne, summen av dem, er det samme som hele den der A-en. Så ser vi at vi har splittet opp A-en i en del pluss en annen del. Og her har jeg gjort pluss da, men det å legge sammen mengder, der eksisterer ikke pluss. Så der betyr det eller. Så når vi skal legge sammen mengder, store bokstaver altså, i seg selv, så er det smiley face eller sad face og ingenting annet. Så det der er det samme som ganging og overlapp. Dette er det samme som eller. Pluss. Jeg må bare skrive opp den der en gang til. A er lik A og B1 eller A og B2.
Hva det jeg har gjort her? Er noen kan forklare meg hva jeg har gjort her? Det jeg har gjort, første gjorde jeg bare skrive opp denne her en gang til. For jeg måtte ha litt et blankt ark. Det var det første. Og så tok jeg P, altså sannsynlighet, på den ene siden. Og hvis jeg tar P, sannsynlighet, på den ene siden, hva må jeg da også nødvendigvis gjøre på den høyre siden, på den andre? Gjør samme operasjon. Så hvis du gjør en ting på den ene siden, så må du gjøre samme tingen på andre siden i en matematisk ligning. Dette her ekstremt djupt, vil jeg faktisk si, for det at med ting så kan det være bare det å gange et tall på den ene siden, som å gange en tall med på den andre siden. Det kjenner vi til. Men det her kan også være operasjoner. Altså om vi tar en operasjon av venstre side, så må vi også ta en samme operasjon på den høyre siden. Og det kan være derivasjon, det kan være integrasjon, det kan være Fourier-transformasjon som dere aldri har hørt om, eller sannsynlighet. Så det betyr, litt for enkelt sagt, whatever du gjør med venstre sida, må du også gjøre med høyre. Den røde og den grønne overlapper dem? Ja eller nei? Overlapper den røde og den grønne? Nei, den overlapper akkurat ikke. Og når den overlapper akkurat ikke, hva det fremmedordet på det da? De dis. Disjunkt, ja. Altså, siden A og B1 og A og B2 er disjunkte, så gjelder hvilken setning? Den spesielle addisjonssetninga. Enig? Skal jeg ta og finne den kanskje? Skal jeg finne den for dere så dere slipper? Ja, der. Kan bare ha den her oppe så vi slipper å... Det her en spesielle. Spesielle, og dersom er disjunkte, så gjelder. Ok, venstre siden kan vi ikke gjøre noe med, så jeg bare skriver den opp igjen. P av A er lik. Og så sier han, hvis du har eller... Altså hvis du har en begivenhet eller og en annen, så er det samme som å erstatte det med pluss. Så når vi har eller her, det er samme som pluss. Når det er sannsynlighet, så er det pluss. For sannsynlighet er lov å plusse. Men mengder er bare sånne unionstegn som det her. Ok, så da blir det sannsynligheten av den ene pluss sannsynligheten av den andre. Ferdig.
Hvorfor tror dere statistikerne har valgt navnet oppsplitting av utfallsrommet omega? Stirre på den figuren der. Og stirre på den ligningen der. Og gi meg en forklaring, skråstrekk motivasjon, på hvorfor statistikerne har valgt å kalle det her oppsplitting av utfallsrom. Hva er det som blir oppsplittet her da? Ja, sannsynligheten blir sagt. Jeg vil ha sagt at utgangspunktet så er det en mengde som blir splittet. Den annen her, som er hele det dyret her, den blir splittet opp. Den blir splittet opp i en rød del og en grønn del. På en sånn måte at summen av rød og grønn er hele A-en vår. Så vi splitter opp A-en i to deler. En grønn del og en rød del. På en sånn måte at summen av dem er hele dyret. Splitter opp. Så blir det en mengde vi splitter opp. Det er oppsplitting av en mengde. Og deretter, etter at vi har oppsplittet mengder, så kommer alle disse sannsynlighetssettingene i bildet. Og fordi at disse mengdene her er splittet opp på en sånn måte at de akkurat ikke overlapper, så er de pam pam. Og når det gjelder, så gjelder det en spesielle. Og da er det bare å legge sammen. For egentlig skulle vi ha trukket fra overlappsleddet bak her. Vi skulle egentlig trukke fra overlappsleddet her mellom den grønne og den røde. Men de overlapper jo ikke. Så vi trekker fra null egentlig. For det er ikke noe overlapp. Det er derfor vi har den spesielle, bare et spesialtilfelle. Så da slipper vi å trekke fra den der dobbelttellingen. For det er ikke noe overlapp her. Det er ikke noe dobbelttelling. Hva hvis de overlapper? Ja, det er et godt spørsmål. Da er vi nødt til å bruke den generelle. Hvis de overlapper, så er det et godt spørsmål. Og da måtte vi ha trukket fra noe, og da har det blitt mye vanskeligere. Og da har vi ikke visst hvor mye vi skal overtrekke, og så videre, så det har blitt vanskelig. Men her har vi konstruert oppsplittingen av mengden A på en sånn måte at de akkurat ikke overlapper per konstruksjon. Vi ser her på oppsplitting av utfallsrom, og da ser vi kun på når de ikke overlapper. Så vi i det kurset her kommer til å se i forbindelse med oppsplitting, så gjør vi kun en oppsplitting som er lur. Og vi gjør en oppsplitting som er lur ved at de akkurat ikke overlapper. For når vi gjør det, da får vi det her, og så slipper vi å trekke fra noe her. Men hvis det hadde vært noe der, så måtte vi ha brukt den generelle addisjonssetningen, og da må vi trekke fra noe. Minus noe. Og vi vet ikke helt hva dette noe er, så det blir ganske vanskelig. Så det glemmer vi inntil videre i hvert fall. Så hvis vi tar og slår opp alle sammen på side 116, så har vi tatt formulert en setning der. For det vi også kan gjøre nå som et steg, bare et siste steg vi er nødt til å gjøre, skal jeg vise dere. Det var det jeg glemte faktisk. Skal vi se. Den generelle addisjonssetningen, den ser sånn ut. Dette er den generelle addisjonssetningen. Og den sier noe om og. Kjøper dere den?
at den generelle addisjonssetningen, den sier noe om og. Dette her, er det og eller eller? Det og. Så det betyr at en p av a, den er lik. Hva er den ogen der lik, ifølge denne? A gitt b1, er ikke det? Pluss. Og så må jeg gjøre noe mer. Jeg må gange med p av b1. Pluss. Og så tar vi denne. Og det blir det samme som p av a gitt b2. Og da den skal ganges med b2. Så det to settinger vi bruker her. Først så bruker vi den spesielle addisjonen, og så bruker vi den generelle multiplikasjonen. Så når vi bruker to settinger her, så kommer vi frem til det vi vil. La oss gjøre en kort oppsummering. Punkt 1. Gjør en lur oppsplitting. Det er punkt 1. Punkt 2. Bruk den spesielle addisjonen fordi at den lure oppsplittingen vet vi ikke overlapper, altså disjunkt. Det var punkt 2. Altså punkt 2, den spesielle addisjonen. Punkt 3. Hva var det tredje og siste punktet? Bruk hvilken setning? Så la oss skrive opp de punktene sammen, så dere kan slå opp og skrive det. La oss skrive de punktene her. 1, 2, 3. Det er de tre punktene som gjør at vi kommer frem til den formelen. Hjelp meg en gang til. Hva var punkt 1? Oppsplitting, ja. Altså A er lik rød pluss grønn. Det var oppsplitting. Hva var steg 2? Gjør det om til sannsynlighet, ja. Det er helt riktig. Og det gjør vi med å gjøre hva? P på begge sider. Og når vi har gjort det, hvilken setning bruker vi da? Spesielle add. Og når vi har gjort det, hvilken setning, siste setning er vi bruker for å komme frem til målet? Multiplikasjonssetninger. Hvilken av dem? Den generelle eller spesielle? Dette er de tre hovedstegene i forbindelse med å utlede oppsplitting av utfallsrommet omega. 1, 2, 3. To og tre, det er det samme svaret, kan du si, men her bruker vi bare, så langt har vi bare brukt den ene setningen, og for å komme helt i mål med å splitte opp det der ved hjelp av betinget sannsynligheter, så må vi bruke multiplikasjonssetninger. Så det er også et resultat i seg selv, men da stopper vi på punkt 2. Det er som den tradisjonelle måten å formulere oppsplitting av sannsynlighet på, da går vi all the way og bruker også den generelle multiplikasjonen.